Det ser ut som Spotify vil ta opp konkurransen med Tidal og tilby lossløs lydkvalitet. Google slipper Google Assistant til alle Android-telefoner med Android Marshmallow og opphevet. Og GTX 1080 Ti-spesifikasjoner og detaljer har kommet etter lanseringen, og det ser ut som det kan bli et vanvittig bra kort. For Spotify er en ganske stor aktør når det kommer til musikkstreaming-markedet, men det er også en god del konkurranse i det markedet, så det gjelder å komme med nye ting og skille seg ut med å lansere nye ting hele veien. The Verge melder at Spotify muligens kan lansere et nytt abonnement som de kaller Spotify Hi-Fi. Dette blir da lossløs lydkvalitet, så tilsvarer den lydkvaliteten du finner på CD-er, og blir direkte konkurranse mot Tidal. Dette er enda ikke offisielt lansert, eller kommet noen offisielt fra Spotify enda, men dette dukte først opp på Reddit, der noen brukere hadde fått opp et tilbud om å bytte over til Spotify Hi-Fi. Spotify Hi-Fi vil jo selvsagt koste ekstra i måneden, og det har dukt opp alt fra $5 til $10 ekstra i måneden, så det vil si at det kan koste mellom 150 til 200 kroner ekstra i måneden. Og Spotify gjør vel dette mest sannsynlig for å prøve å finne en pris som de kan legge seg på, for å muligens være mer konkurransedyktige, og bruker noe frem til et tilbud når de åpner appen. Når de prøvde å registrere seg, så fikk de enten opp en feilmelding, eller at dette tilbudet ikke var tilgjengelig i den regionen deres. Spotify har ikke kommentert denne saken enda, men altså, det kom ikke som en sjokk at Spotify faktisk gikk over til å kunne tilby lossløs lydkvalitet i hvert, sier både Apple og telefoner med Android, eller generelt sett alle andre produsenter, går fra å bruke 3,5 mm jacken til USB-C, eller Lightning hvis du bruker iPhones, sant? Og da får du mye bedre lydkvalitet ut fra de portene der, sant? Og hvis de klarer å få en del av brukerne sine over fra den vanlige premium til Hi-Fi-abonnementet, så vil, ja, altså da kan du tjene penger og håpe om du kanskje går i pluss. Så på Google.io i fjor så lanserte Google sin Google Assistant, og den var i begynnelsen kun Pixel-eksklusiv, altså kun på Pixel-telefonene som Google har produsert, eller laget selv, uansett deres telefoner, men nå ser det ut som eksklusiviteten tar slutt. Google annonserte at alle telefoner med Android Marshmallow og nyere skal få Google Assistant, så telefoner som Samsung Galaxy S7 hadde sitt One 10 eller HTC 10 og LG V20. Det er blant annet noen av telefonene som kommer til å få Google Assistant etter hvert. Det kan man kanskje ikke ta med tjokk at Google Assistant først ble lansert i USA, og etter det så kommer Storbritannia, Australia og Kanada, og etter det så kommer Tyskland. Og flere språk vil bli lagt til i løpet av året. Og det er ikke bare Google Pixel-telefoner som faktisk har Google Assistant nå, men også LG G6-telefonen har Google Assistant. For dere som ikke vet hva Google Assistant er, så er det en mer avansert taleassistent enn OK Google. Og altså, der har du en tobeidskommunikasjon litt mer som Siri, og du kan bruke en mer naturlig språk. Og med Google Assistant kan du sette setninger, du kan sjekke referansenummer til et flybillett, til et fly du skal ta, eller så kan du også kjøpe eller se om det er ledige kinobilletter til en film du har lyst til å se, og mye mer. Google Assistant vil være tilgjengelig gjennom Google Play Services-appen, og hvis du er usikker om du har den appen installert, så vil jeg legge en link ned i beskrivelsen til den, og hvis du står installert eller installert på en grønn knapp på siden, så vet du at du har det installert. Google Assistant er ikke bare i Pixel-telefonene, men også i Google Home, i biler, TV-er, Google sin app Allo, og Android Wear 2.0, og Pixel-telefonene, som sagt. Det var ganske mange som ble skuffet når GTX 1080-kortet ikke ble lansert på CES i år, men nå er den endelig lansert, og Nvidia sier at kortet er hele 35% kraftigere enn 1080-kort når det kommer til spillytelse. Og til og med er den faktisk kraftigere enn Titan X Pascal, eller Titan XP-kortet, som kom i fjor. Kortet er basert på GP102-brikker, og har 11 GB GDDR5X RAM, som er klokket på 11 GB i sekunde. Har klokkefrekvens på 1582 MHz, har 3584 CUDA-kjerner,
TDP på 250 watt. Den har også 3 DisplayPort 1,4 og en HDMI 2. Og jeg sa ingenting om en DVI-port, og den har de faktisk kuttet denne gangen. Men hvis du fremdeles absolutt trenger den porten, så har de lagt til en adapter til, fra DisplayPort til DVI. Med tanke på at 1080-kortet kunne kjøre alt på maks i 4K og 60 bilder i sekunden, så er jo 1080-kortet definitivt et mye kraftigere kort, og kanskje ikke 70, 80, 90, kanskje 100 frames på FPS bilder i sekunden på maks, altså fint kraftig kort, men altså, men det er jo ikke heller bare spesifikasjonene de har endret litt på når det kommer til kortet. De har også endret på kjølinger og faktisk gjort kortet 2,5 decibel roligere enn 1080-kortet. Kortet blir lansert denne uke, og tredjeparts kort er heller ikke så langt unna og skal komme ut i utgangen av mars. Og prisen havner på 2600 kroner for Founders Edition, nok så er ganske imponerende og øver seg en god del i og med at 1080 havner på 7000 når det kom ut. Men GTX 1080-kortet, det har nå blitt satt ned til 6000 kroner for å forsterke Pascal-familien for å forberede seg til VEGA-lanseringer. Link til kilder er nede i beskrivelsen som alltid. Hvis du har ikke det til hva du kan ta på neste uke, skriv den i kommentarfeltet med en link, så skal jeg se på det. Så hvis du likte videoen, trykk like og abonner for mer.